Velkommen til YouTube-kanalen min. Jeg heter Lise, og vanligvis handler det om penger og sparing her inne. I dag skal jeg rydde, fordi jeg har blitt så inspirert av et TV-program som heter Rydderevolusjonen på norsk. Det heter Sort Your Life Out i UK, som det kom ut først. I Rydderevolusjonen og Sort Your Life Out så putter de alle familiens eiendeler i en lagerhall. Jeg har ikke noe lagerhall, så jeg skal bruke det rommet her til å legge ut eiendeler. Og jeg får jo ikke plass til alle tingene jeg og familien min eier her, så jeg starter med ett rom av gangen. Jeg har valgt å begynne med badet, og ikke fordi det er sånn kjemperotet det her. Vasken er ganske clean, litt badeleker oppi det her. Her er sånn som, det må bare stå der så lenge vi har småbarn. Her er jeg ikke så fornøyd med det her skapområdet. Sånn som her, det hadde vært lettere å bare finne tannbørsten og sånn hvis det hadde vært litt ryddere. Vi har også en løsning som også er litt sånn et problem, at vi har de klærne som barna bruker her, sånn at de kan kle på det her. Og det hadde jo vært veldig enkelt og greit hvis det var ryddig, og jeg rydder her nesten daglig, men det er for mye tøy her, det blir litt sånn at det tyter ut i stedet for å være deilig. Så her trengs det en opprydning. Når jeg ser det sånn nå, så er det mer enn jeg hadde forventet. Jeg tenkte at det er bra å starte med badet, fordi det er sånn begrenset, det er ikke så mange ting. Og de tingene er i samme kategori. Det er ikke sånn at jeg finner mange ting som hører til på badet i andre rom i huset. Mye av dette er jo ting jeg vet jeg skal beholde. Men det er en veldig god øvelse å ta alt ut, så man slipper å... Så ofte hvis jeg hadde åpnet opp her da, og tenkt, hva kan jeg kaste inn i der, montro? Nei. Trenger vel alt, men når jeg faktisk tar det ut, så får man et annet syn på saken. Alle tingene fra veggbadet, det var mye, og i mellomtiden mens jeg har sortert her så har Tom kommet hjem, så han skal hjelpe meg. Gå bort til hår. Vi begynner med alt som er hår, og det er det. På rydderevolusjonen så skal de kaste halvparten. Jeg trodde det var umulig, men når jeg ser alt vi har her, så kan det godt hende. Oppgaven din blir jo å kaste mest mulig, og det kan du legge opp i den her. Og så har jeg en annen her til det vi har lyst til å beholde. Så jeg ser med en gang at jeg skal beholde begge hårbørstene mine. En til oppebadet og en til nedebadet. Da skal vi ha et sted og kaste meg. Alle sier jo at man skal ikke ta vare på de der iPhone-eskene, eller den her tror jeg er fra Apple TV-en. Helt genial til spenner og strikker, og det er jo ting jeg også skal ta vare på. Mens Tom holder på med barbersakene, så er jeg over på neglelakk. Den er jo morsom. To kast, resten boll. Så etter de to første kategoriene, hår og negler, så er det jo aller mest i behold, men også en god del i kast. Når du vet hva du har hjemme, så slipper du å kjøpe ting du allerede har. Det har i hvert fall hendt med meg at jeg tror jeg ikke har noe, så jeg kjøper det på nytt. Selv om jeg har noe liggende hjemme. Kanskje jeg vet til og med at jeg har det hjemme, men jeg vet ikke hvor eller hvor jeg skal starte å lete, så det er enklere å kjøpe en ny. I tillegg så er det jo litt sånn, når vi drar alle ting ut fra skuffer og skaper, og ser hvor mye vi eier, så blir det litt kvalmt å gå til innkjøp av mer. Og så er det jo en del ting som har holdbarhetsdato. Ikke bare mat, men også kremer og andre ting. Så hvis vi får ryddet opp og gjort et system sånn at vi får brukt opp det som er eldst først, vil vi også spare penger på det. Så er det jo også sånn at orden og oversikt hjemme gir litt sånn ro i sjela, og vi slipper kanskje å gå på noe sånn følelsesmessig impulsshopping. Det er mye body lotion her, som vi ikke bruker. Der må det være noe vi kan kaste. Aloe vera.
Den kan være kjekk å ha. Andre, så behold begge de da. Hvis ikke det er noen veldig... Akkurat den oljen vil jeg ha. Og den... Resten her... Ja, behold den. Og den. Det er ikke så lett å kvitte seg med ting som jeg tenkte. Så kaster vi resten da, eller? Den der er faktisk helt ny. Kanskje jeg kan gi den til noen. Ta den i behold da. Tomt, hvertfall bak det her. Alle disse her, sånne prøver på kremer, de ryker nå. Nå skal jeg foreslå å kaste to håndklær, og det er disse her to rosa. Det går vel fint, det. Problemet mitt med de, er at de er så store. Det er så stor plass i vaskemaskinen, at vi aldri trenger det så store. Alternativet er at vi kan ta de på hytta til strandhåndklær. Dette var de første håndklærne jeg kjøpte da jeg flyttet hjemmefra. Tenk at det var alltid brun, liksom. De er jo nostalgi. Kjekkeri, liksom. Men den her er ikke så deilig å... Nei, den kan du kaste. Den kaster vi sammen med den her. Og så beholder vi alt det her, tror jeg. Det er greit. Ja, vi skal beholde alle dorullene. Men den boksen du står med der, som vi har hatt på baden nede, jeg tror de brukte den til skittentøy før, og vi har hatt sånn doruller opp i den. Hvis vi tar den ut av skapet og heller stabler inn dorullene, blir ikke det bedre? Så vi kvitter oss med den metallsaken. Da begynner det faktisk å tømmes her. Her er sminkesaker. Her tror jeg at jeg skal... Nei, i hvert fall den. Kan velges bort. Klutene beholder vi. Vaskesakene trenger vi jo et sett til hvert bad. Nå er det nesten bare barneklær igjen her, og jeg skjønner at det blir mitt neste ryddeprosjekt å få oversikt over alle barneklærne vi har i huset. Hvis du heller vil se at jeg gjør et annet ryddeprosjekt, for eksempel i kjøkkenet, eller stua, eller... Boden, gleder vel du deg til sånn? Ja. Så kommenter under her med hvilket rom jeg skal rydde neste gang, eller hvilket tema. Yay! Vi klarte det! Helt topp bak der. Her er alt som kan kastes. Så ganske langt fra halvparten, men alt det her som jeg ikke trenger mer. Og jeg gleder meg til å organisere skapene på baden nå, som... Uten alt det her må det jo bli mer oversiktlig. Det var litt skuffende å komme inn på badet for å se en wow-forandring og innse at det ser jo helt likt ut som før jeg rydda. Men så kom jeg på at det var jo inni skapene her problemet mitt var, så la oss se om det er noen bedring her. Ja, vi må ha tre tannkremer siden vi har barn i forskjellige aldre og vi må ha en til oss voksne, men mye lettere å komme til. En egen hylle til sminkesaker, så jeg kunne stille alt opp som en liten butikk. Veldig glad å ha et glass hvor koster og sånt kan stå, så slipper alt å ligge. En egen hylle til neglesaker har jeg også fått. Her er en negleklipper fra Kreta, en fra Hellas og en fra Gran Canaria, så det er ikke noe tvil om hvor jeg knekker negler hen. Deodoranten fikk plass ved siden av alt mulig sånn til ansiktet, som har plass i den hylla der, mens jeg også har et eget sted til forskjellige ting som ikke er åpnet, altså kremer som jeg har kjøpt, dusjolje der som ikke er tatt i bruk. Her har jeg babysaker og litt sånn krem og oljer til kropp, håndkrem, mens her oppe er det som før, medisiner og vaskesaker. Bare at mye er borte og det er mer ryddere, så jeg kommer til hårfjerning og hår til altså strikker og hårprodukter ellers. Nede her er det også litt hår, fordi klippesaker og hårføneren min. Og hadde jeg fønet håret mye, så hadde jeg hatt den i en egen hylle, men jeg føner aldri. Så. Et eget hylle til toalettmapper, som ikke er i bruk. Jeg fikk plass til bleier inni her. Og her er litt sånn lady products. Tenkte det var lurt å ha det nærme toalettet. Hvis jeg har noen gjester som skal leite etter noe sånt, så finner de det med en gang. Her er da klær. Yngste sønnen min øverst der med gensere, sokker, bukser og strømpebukser. Og til femåringen under her. Så mye mer oversiktlig, og jeg håper vi kan holde det sånn en god stund.
En del håndklær lå på andre siden før, men har nå fått plass her ved at jeg bretta dem på en måte at de ikke stakk utenfor. Så det følte jeg sparte en del plass på, for det skapet her pleide å være tomt. Samme opplevelse her oppe egentlig. Ved første øyekast så kan man ikke akkurat se at jeg har hatt et skikkelig ryddeprosjekt. Kanskje håndklærne var litt penere bretta. Står noen produkter i dusjen der, ja. Der er det mye speil. Hei, hei. Masse ledig plass. Det er så deilig å kunne ha bare ett produkt i rekka, sånn at det blir synlig alt sammen. Her litt tannbørster, og det er jo noen ting vi har dobbelt opp av, siden vi har to bad. I skuffene er det nesten tomt nå. Jeg har plass til kluter der, en ekstra såpe når den blir tom, og lader til de elektriske tannbørstene våre. I de nederste skuffene, bleier og toalettpapir i den ene, og vaskesaker i den andre. Her trenger jeg virkelig ikke mer ting, og det er ganske deilig å ha det så klint. Så gøy at du så hele denne ryddefilmen. Neste uke handler det om penger og økonomi igjen på kanalen. Kommenter under hva slags filmer du gjerne vil at jeg skal gjøre. Subscribe på kanalen sånn at du kommer opp en notification når jeg legger ut en film. Og jeg blir alltid glad hvis du gir meg en tommel opp.